Ja, hei, Hans Petter her. Du, jeg tenkte jeg skulle vise litt nå hvordan man lager rett og slett da en Facebook Canvas Ads. Og det her kan du lage både fra din vanlige Facebook-side. Nå viser jeg her hvordan det ser ut med Facebook Business-utgaven. Men det her kunne like godt da vært din Facebook.com-side. Fordi du vil i begge tilfeller som admin har tilgang til da publishing tools, eller da publiseringsverktøy, hvis du da bruker den norske utgaven. Det første jeg gjør er nå å klikke da på publishing tools. Sånn. Da får jeg oversikt og tilgang til Canvas som da ligger her nede. Det som ikke fungerer nå enn så lenge, kan du se nå da om det plutselig har blitt en endring på det, men klikker jeg på den første Canvas-adsen jeg lagde forleden dag, så skulle jeg jo da i utgangspunktet fått en oversikt over statistikken, også innsikten som sådan, men det er et par ting som ikke virker 100% ennå, og det her er en av de tjenestene som ikke fungerer. Klikker jeg da på Canvas, så kan jeg da sette i gang og produsere nye Canvas Ads. Jeg har laget et par stykker allerede. Den her kommer per default. Det er da Facebook som viser hvordan det hele fungerer. Jeg har laget ferdig en Canvas Ads, og jeg har også da laget en kopi av den som jeg skal vise avslutningsvis. Har du laget Canvas Ads som du har sånn sett da publisert og står finished her, så får du ikke gjort noen endringer på det. Men du kan alltid da lage en kopi av den, rett og slett ved å klikke på den og velge her hvorvidt du skal da duplisere den annonsen du allerede har laget. Men la oss se på hvordan det hele ser ut, for det er ganske så enkelt satt opp det her. Her har vi hele grensesnittet, og det første jeg kanskje gjør er å legge til en liten tittel på det her. Test for eksempel kan være hva som helst. Her under så velger jeg hvilket tema jeg vil ha. De tilfellene hvor jeg har laget, så har jeg da satt opp et tema som er basert da på svart, altså bakgrunnen vil være svart. Jeg må legge da til en header, eller da en overskrift, og da starter vi gjerne med en logo. Som jeg laster opp her, her står det at for det beste resultatet så bør bildene være på 120 ganger 44 piksler. De behøver ikke å være det, men de blir skalert ned til det. Hvis jeg da for eksempel velger en logo her fra min egen side, Mediapuls logo, velger den her, ferdig, lastes opp, så ser det slik ut. Hvis jeg nå, og det er, se her, her borte har vi jo da previewen på hvordan det hele vil se ut på mobil. Ser ikke noe særlig pent ut når det er da hvitt bak. Da ønsker jeg rett og slett bare å endre bakgrunnen til å være svart. Ferdig, sånn. Nå ser vi hele tiden hvordan det her vil se ut. Og jeg kan også hele tiden da save det her. Men for å få savet det, så må jo alt også da stemme. Bildene må være på plass, URL-en må være på plass og så videre. Og for å gjøre det veldig enkelt, så bare fjerner rett og slett alle elementene her nå. Nå er det i utgangspunktet klart til å både lagre og så etterpå da publisere det her. Lagrer jeg den her nå, det kan jo være fornuftig å lagre underveis, så har jeg også muligheten hele tiden løpende til å se hvordan det her vil se ut da på mobilen min. Nå har det gått da en notification til min Facebook-app på min mobil. Starter jeg opp mobilen, så får jeg å klikke på da notification, så vil jeg kunne se hvordan det hele utarter seg, og hvordan det ser ut da på mobilen. Og det kan jeg gjøre da til enhver tid. Jeg kan også endre navnet her nå, for det kan jo være at det kan bli en del elementer etter hvert. Det skal vi se på også om kort tid, men jeg endrer her til overskrift. Overskrift. Media. Puls. Logo, for eksempel. Sånn. Og så gjør jeg den her litt mindre. Så skal jeg legge til en ny komponent. Da velger jeg rett og slett hva det er jeg ønsker å vise frem her. Tar vi for eksempel et bilde, bare for å starte der, så er det litt viktig her å huske på at bildestørrelsen må være minst på 640 piksler. Når jeg la ut min første Canvas ads i går forleden dag her, så bommet jeg litt rann fordi jeg ikke tenkte nøye nok over hvordan formatet rett og slett skulle være. Så jeg la ut det bildet her. Det er på 800 ganger 800 i størrelse. Og når bildet ble lagt ut med Canvas, som en Canvas ads, så var det ikke alt sammen som kom med. Du ser, vi har blitt kroppet over, og vi har blitt kroppet under, og det kommer ikke tydelig nok frem på det bildet her, hva egentlig
denne annonsen handler om. Mediapuls er en podcast av og med Marius. Den teksten under her, den får jeg ikke fjernet. Den hentes opp da på bakgrunn av den URL-en som du eventuelt da velger å linke dette bildet opp imot. Ser vi for eksempel av hvordan det her ser ut, så sitter vi igjen da med den samme oppløsningen som anbefales også da på alle andre bilder som legges ut, altså da 1200 ganger 628. Det tenkte ikke jeg på når jeg la ut utgangen først. Du har en ratio her på 1,9 mot 1, altså da 1200 ganger 628. Reglene fra Facebook sier at det skal være maks 20% tekst. Det kan også være da video eller tekst, skriver jeg, men det er video eller bilde. Det betyr at du kan da legge tekst her for eksempel, slik at det kommer fram klart og tydelig hvorfor man skal trykke for å åpne denne annonsen. Og da har vi lagt, da har jeg lagt meg da på et helt annet bilde for eksempel, som jeg ønsker å bruke. Jeg går tilbake igjen på å laste opp et bilde, og velger for eksempel da det bildet her, som da er på 1200 ganger 628. Nå ser du bildet kommer opp i mange forskjellige utgaver her, enten tilt-to-pan, altså jeg kan da på mobilen rotere det her litt sånn frem og tilbake med gyroen. Jeg kan velge den her, som da er minimert. I det øyeblikket jeg klikker på bildet, tar på bildet, så vil bildet komme stort opp, og jeg kan også tilte på det. Men på de to utgavene her, så har jeg ikke muligheten til å legge inn en URL. Da må jeg legge til bildet som default. Da kan jeg legge til hvilken som helst URL her. Så om jeg da for eksempel skriver HTTP og mediapuls.no slik, så er vi jo egentlig ferdig da med første del av en Facebook Canvas Ads. Jeg sier at jeg er halvveis fornøyd med det. Jeg ønsker å legge til kanskje noe tekst. Også veldig enkelt å gjøre. Velge forskjellige fonter her. Jeg gir ikke å skrive noe mer om det. Det jeg har merket meg, det er at det å skrive her, spesielt når det begynner å bli en del elementer, kan ta litt tid, rett og slett fordi det er tregt. Derfor har jeg også da laget ferdig tekst på forhånd, som jeg da klipper og limer rett og slett inn. Pass på at jeg får gjort det helt riktig sånn formateringsmessig. Jeg synes det er litt grått, så jeg har lyst til å da få teksten litt lysere. Slik. Jeg kan velge å bolde det hele ut, jeg kan velge å gjøre det kursivt, jeg kan underline det hvis jeg ønsker det. Det blir da tilfelle og synlig da etterpå. Jeg kan velge å ha det midt på, eller høyre, eller venstre justert. Nå er teksten ferdig. Jeg går over til neste komponent, ønsker å legge da til en liten handlingsknapp. For eksempel, abonner på Mediapuls. Slik. Det må jo se litt pent ut det også, så jeg synes fortsatt at den gråfargen kan være noe svak. Sånn, da har vi fått satt litt mer lysere farge på det her. Hvis jeg da skal abonnere på Mediapuls, kanskje da via iTunes, så sjekker vi bare opp iTunes-URL-en. Den er som sådan. Den kopierer jeg ut. Går tilbake igjen her. Setter URL-en inn, og så synes jeg ikke akkurat den knappen er så veldig pen at det gjør noe, så jeg ønsker å endre litt på fargen. Bakgrunnsfargen skal være rød. Og her kan jeg nå velge mellom å la den bare være som en linje rundt. Jeg kan velge å si at den skal fylles ut fullstendig, og så kommer noe som er kult. Jeg kan enten plassere den der den befinner seg nå, eller ha en call to action-knapp som da er festet til bunn av siden din, og som vil være der uansett hvor mange elementer du har sånn sett da limt inn her. Invalid URL står det her, så her er det et eller annet som ikke stemmer, og det er for at jeg ikke kopierte det ordentlig. Her står det bare tekst, da får jeg gå tilbake igjen her, kopiere URL-en, lime URL-en inn, der har vi URL-en, der forsvant feilmeldingen. Så kan jeg legge til et nytt element hvis jeg ønsker det. Her kan vi for eksempel legge til en video. Veldig enkelt. Det som er viktig å merke seg når det kommer til video, og som jeg registrerte, det er at den aksepterer ikke MPEG-4 for eksempel, og diverse andre videoformater som du ellers kan legge opp på Facebook. Det er MOVE-formatet, i hvert fall her på Mac, som fungerer. Jeg tar frem en liten videosnutt her nå. Den blir lastet opp. Den kan jeg ikke legge noen URL på.
Skal vi se, hvis han bare begynner å laste opp her nå. Hvert øyeblikk så skal nok det skje. Det står at videoen bør være under 2 minutter. Jeg har ikke testet med video som er lengre enn 2 minutter. Så forhåpentligvis, eller forhåpentligvis, jeg vet ikke hvor mange minutter det er lett å sånn sett, da, få folk til å holde seg, hva heter det, engasjert. De videosnuttene jeg har testet med er på 20-30 sekunder, og det har jo også vist seg fra andre tilfeller også at video, særlig lengre enn 30 sekunder, er vanskelig å få folk til å være engasjert videre i. Det tok jo litt tid å laste opp det greiene her. Nå står det selvfølgelig da og henger, hvilket er selvfølgelig typisk når man da sitter og tar opp en seanse. Jeg skal bare ta og stenge den der, i tilfelle det har noe å si. Skal vi se. Der. Heldigvis, hvis ikke så måtte man jo plutselig ha begynt på nytt igjen. Sånn. Det står fortsatt missing video, men det er fordi at nå står nå da encoder rett og slett videoen. Det skal ikke ta så himla lang tid. Jeg har ikke testet hvorvidt jeg kan da tilte på videoen, men det skal jo fungere. Det er også på lik linje med bilder, så kan det også da være for eksempel 360-video. Så jeg skal ikke se bort fra at det kan bli ganske kult å få inn i en Canvas ad. Sånn, der har vi videoen. Slik ser det ut da hvis vi kjører det tilpasset. Det som er litt kult når du spiller av selve Canvas adsen på mobilen din, og du blar forbi, for nå kan vi jo si at den skal legge til enda mer tekst der. Og jeg blar da opp og ned fra den her, bare velger noen tekst der borte. Hvis jeg blar opp og ned, sånn. Hvis vi tar masse tekst her nå, da. Så vil det poenget mitt, det jeg skulle komme frem til her, det er at videoen vil fortsette å spille der den slapp. Sånn, da har vi lagt inn noe mer tekst. Sånn, nå ligger det noe video her, eller sorry, det ligger noe tekst der, og det er video her, og det er bilde her, og så videre. Nå er jeg på mange måter kanskje fornøyd. Her er også en liten sånn annen feil. Den vil bare fortsette å rulle, selv om den er ferdig nå. Jeg kan som sagt da save det her. Jeg kan velge å ta en ny preview for å se hvordan det hele ser ut på mobil. Og jeg kan velge å si at nå er jeg ferdig. Nå er den her så bra som den kan bli, at nå ønsker jeg sånn sett da å publisere den. Jeg skal vise dere hvordan en versjon som jeg skal legge ut kan se ut. For den kan inneholde ganske mange elementer. Her har jeg da valgt et tema som er svart igjen. Jeg har lastet opp en logo. Jeg har litt tekst. Det er den teksten som er her. Innledende tekst om Mediapuls. Lik Mediapuls på Facebook. Det er da rett og slett en handlingsknapp. Så har vi da en nytt bilde her. Litt mer tekst igjen. Her er det ganske kul, for her har jeg lagt inn da, den står vel, skal vi se her, bilder av tidligere gjester med lenker til hver enkel episode. Det er litt viktig å registrere her. Jeg kan legge opp til og med 10 bilder. Det som er viktig å huske på er at alle bildene må være av samme størrelse. Jeg kan velge å tilte her også. Jeg kan velge default. Velger jeg default nå, så vil jeg også ha mulighet til å legge inn en URL per bilde. Det har jeg gjort i dette tilfellet her. Derfor skriver jeg også scroll mellom bildene og klikk på bildet for å komme til den enkelte episoden. Klikker du på bildet av Andreas Thorsheim, så kommer du til Mediapuls-episoden hvor Andreas Thorsheim var gjest. Klikker du deg vekk fra den artiklen som da ligger inne på mediapuls.no, så kommer du tilbake til annonsen, og da kan du gå videre nedover. Da får du den videoen som du så i sted. Drit om du blir upopulær, du skal gjøre det som skal. Sånn, bare stopp i den. Abonner på Mediapuls via iTunes. Ny call to action. Her ligger det litt tekst igjen. Jeg har tatt med et bilde av hvordan utviklingen har gått på Mediapuls med antall avspillinger per uke. Her call to action på nytt igjen. Abonner på Mediapuls via SoundCloud. Ny video. En promovideo som jeg har laget. Eller som Marius og jeg fikk laget her. Så har vi også tatt med oss. Her er det også call to action. Her burde man jo selvfølgelig også vurdere å legge inn en tekst i bildet. Jeg har skrevet litt under hva det her handler om, og man kan klikke videre her. Jeg har tatt med meg faktisk da noen annonsører. Medier24 er jo en samarbeidspartner. Det bildet ligger også inne med en URL. Så det er også da, skal vi se her, hvor er det den står? Den står der, Medier24. Klikker jeg på den, så har vi da en URL der. Kan gjøre akkurat det samme som med de andre bildene, og så videre, og så videre.
Vi har også tatt med. Annonsere på Mediapuls, ta kontakt. Og den løpende, eller hva heter det, den festa call to action ligger jo her. Sjekk ut mediapuls.no. Så har du full mulighet til å eksperimentere og leke deg så mye du vil med bilder, video, lyd, tekst, call to actions, og alt sammen på en vanvittig lettfattelig måte. Dette her må jo bare bli gøy, og det aller aller beste er jo at det er gratis. Det her er jo gratis å bruke. Går jeg tilbake igjen her nå og ser på den som er finished, kikker på den her nå, du ser jo ikke, nå er jo det den samme utgaven, og jeg ønsker sånn sett å publisere den, så klikker jeg bare på Create Post, så kommer det her opp, og her får jeg også da muligheten til å gå rett på publisering. Jeg kan booste den, jeg kan selvfølgelig også da velge å begrense den posten til det publikummet jeg mener er mest av alt relevant for denne Facebook Canvas Ads-posten. Så det her er bare å prøve, og bare leke seg med. Ulempen, vil jeg si, det er jo blant annet at den her er kun tilgjengelig på mobil. Det betyr også at kommentarene og alle innspill og hva det måtte være som dukker opp, vil også administrator kun kunne håndtere via mobil. På da for eksempel Facebook Pages-appen til din mobil. Da på den Facebook Pages-appen så fungerer for så vidt ikke Canvas Ads som sånn, så du vil ikke kunne se det der, men du kan altså da ikke sitte på desktopen og se hvordan responsen har vært. Går jeg tilbake igjen nå, for jeg har jo publisert en Canvas Ads her, det gjorde jeg fredag 25. Den synes kun på mobilutgaven av hanspetter.info, den synes altså da ikke her. Noen synes sikkert det er litt håpløst, men som sagt, det her er først og fremst da en tjeneste for mobil, eller det er bare en tjeneste for mobil. Og så er det enkelt å bruke. Det her skal bli spennende å se hvordan norske mediehus, for så vidt også internasjonale, hvordan de velger å respondere på det her, for jeg kan ikke se noe annet enn at det her kommer norske merkevarer og annonsører til å kaste seg over så fort de får anledning, og nå har vel egentlig mer eller mindre alle sammen fått anledning. Så lykke til. Skulle det være et eller annet dere lurer på her, så ta gjerne kontakt hvis dere ønsker det. Dere når meg på stort sett alle sosiale plattformer. Stort sett så heter jeg også da HPN Hansen. Men såpass straightforward som det er, så skulle vel ikke behovet være så altfor stort til å måtte gå eksternt for å skaffe seg kompetanse. For det her er plug and play. Så kos dere. Lykke til.